47. Den siste kontrollmulighet vi har på et sånt løp som dette, det ved utgangen av svingen. Og siden det ikke noe merke der som vi kan se, så må vi altså ta på første langsides her. Det der jeg prøver å skjele litt på klokka. Og det klart at vi har brukt lang tid derfra inn både Lobana og Gustavsson. Og nå da skal vi se på Kai Stensjøen, Erik Kai. Klar. Ja, riktig snart. Og dermed så kommer det godt ut. Nå Kai. Å, jeg synes du har vunnet. Og du løper om. Og du kan ikke ta den igjen her på den første langsiden allikevel. Jeg prøver å holde følge med Erik Kai i hvert fall, som meget rask. Kommer på etterskudd allerede etter 100 meter. Kai Stensjøen. Erik Kai løper den yttersvingen glimrende. Stensjøen 5 meter etter. Det var vel ikke det du likte det, Kai, for da kan det lett bli malteste. Og så går Erik Kai den denne spesialdistansen sin lett og elegant fram til passering på 24-4. Og det 8 tiendeler raskere enn Storholt. Og Kai, litt problemer i innersvingen. Er ikke bare 5-6 meter foran Haydn der borte. Vet at han må kjøre på ytre nå. Forserer vi inngangen til svingen for å prøve å holde Haydn. Holder han første halvdel av svingen. Holder han midt i svingen. Går fortere enn Haydn gjennom ytre. Haydn oppå falle! Han tar seg inn i et så sterkt skal der. Men han tappte fart. Og Stensjøen er nesten på høyden med ham ved passering. 53-7 på Haydn. 53-9 på Stensjøen. Det er 29,3 i rundetid. Og det er 1,6 foran Storholt. Og nå, Kai Stensjøen, ser du ryggen til Haydn. Kom han ut av rytmen. Denne stålmannen i gulddrakt, kom han ut av det. Nei, han er ned igjen. Han har fått opp farten og kjører i ytre. Men Stensjøen følger han nesten også. Stensjøen nesten ned på, finner ikke rytmen tilbake så godt. Taper tid, prøver å fappe ned takten. Og Haydn er sliten, det er Stensjøen også. 1,24,1. Det er 31,4 i rundetid. Og det er 2,2 foran Storholt. Men han tappte altså, hadde en dårlig runde her. Og vi hadde Stensjøen på 1,24,7. Vi skal huske på det også, det er en bra tid. Og nå er altså Haydn forbi Stensjøen i innersvingen som ventet var. Og Erik Haydn kommer ut på oppløpssiden der. Ja da, han kan ikke slå. Han kommer inn på en tid i nærheten av verdensrekorden. Og Stensjøen spurte for medaljen. Haydn er dødsliten. Han er i mål på 1,55,44. Og Stensjøen inn på annen plass. 1,56,81. Det er sånn det skal være, dette her. Det er ordentlig, Haydn.